Her på Findus har vi kjøpt en helt ny optisorterer med 10 kameraer og laser. Det gjør det at vi fjerner kun avfall som vi ikke ønsker. Alt det gode råvarene som vi har, vi går rett imellom og blir produsert. Så altså, vi hiver ingenting. Alt svinnet, det er bare avfall. Det er veldig positivt at Findus har ansvar for å utnytte råvarene optimalt, slik at vi sammen lykkes med å halvere matsvinnet innen 2030. Vi er akkurat ferdig med årets ertesesong, og er veldig fornøyd med resultatet på hva maskinen har sortert ut. Maskinen er pinlig nøyaktig på hva han skyter ut, og vi gleder oss til å se hva prestasjonen han har på de neste råvarene som kommer utover sesongen. Det vil bli veldig bra, og det vil gjøre noe med matsvinnet. Det er vi helt sikre på.